igjen, kom igjen, kapitalsterke menn. Det er på tide å minne om hvor krafta sitter hen. Ja, og kampen står som den alltid har gjort, om at mye vil ha mer, og det må skje fort. Ja, om at mye vil ha mer, og det må skje fort. Union skal slaktes, som har bidratt med et resultat på flere hundre millioner til norske skokonserner siden 2001. I fire uker, eller kanskje det er fem, har ledelsen Norske Skog prøvd å forklare til norske folk hvorfor denne bedriften skal legges ned. Og det merkelige, han har ikke vært i stand til å forklare det én gang, sånn at noen av oss er i stand til å forstå hvorfor en bedrift som går med overskudd skal legges ned. Og det vi må spørre Norske Skog, hvor er det samfunnsansvaret? Og får ikke de også en del av denne samfunnskontrakten som har bygd dette samfunnet stein for stein? For det er altså bygd på norsk svette, norsk kraft, norsk kapital og norsk trevirke. Og Norske Skog må nå vise det ansvaret de har. Den beslutningen de har tatt er totalt uforståelig. Men det Norske Skog skal vite er at vi skal gjøre det vi kan som myndigheter for å legge til rette for at Norske Skog skal leve videre. Så er det noen som sier at det ikke nytter og ikke hjelper at politikere engasjerer seg. De tar feil. Og da må vi også sørge for at union blir starten på en ny politikk i Norge. For vi trenger ikke en passiv stat som sier at det ikke nytter å gjøre noe for å redde industrien. Vi trenger en aktiv stat som i partnerskap og samarbeid med industrien sørger for flere industriarbeidsplasser, vekst i norsk industri. For oss som er gamle 68, så er det en glede å endelig få en fiende man kan sette navn på og peke på og si at det er ikke mer enn 7 og vi er 10.000. Det er perfekt, perfekt, perfekt. Og problemet var å bringe det tvers over sundet til ledelsen hvis de sitter der borte. Og ja, de hører vel, og de ser det. Og de skjønner det, det gjenstår å se. Men i alle fall, vi får holde sammen vi som kan. Slaget står om slets moral, om folkeskikk, om kapital. Vi står sammen om union. Vi er en samlet og bunnig ånd. Vi står sammen og bunnig ånd. Ja, det er jo det som unionsaken til de grader viser oss. Det er jo at myndighetene gjennom politiske vedtak har satt seg på sidelinja av norsk industri. Nå er det faktisk sånn at det er fritt fram for eierne å gjøre akkurat hva som de vil, til tross for at det store samfunnsinteresse blir berørt. Psykologisk sett, med 12 000 mennesker, så er det utrolig hjelp i det videre arbeidet for å redde bedriften som ligger bak oss. Det er bare å bøye seg i støvet. Det er det engasjementet det er i Grenlands befolkning for å støtte industrien og den utviklingen, det behovet vi har for arbeidsplasser i dette området. Det er bare å bøye seg i støvet. Det gir styrke til å jobbe 24 timer i døgnet i en måned fremover til den avgjørelsen skal tas.